Men jeg kan ikke styre meg. Jeg kan bli din kvitten stalker. Jeg kan bidra med leksehjul. Vi kan leke hus fra skisten. Du og jeg på kanotur. Sondre? Hans Jakob? Du her? Du der? Det var sannelig lenge siden. Ja, vi må vel helt tilbake til... Ja, du vet... Mener du Kvitsund? Det er rart hvordan tiden går. Nå har det gått 5 år. Siden tiden med skole og fjas i Telemarks navle på Kvitsund gymnas. Selv når jeg er mett og har fri, savner jeg kveldskos og innetid. Jeg savner å ståke, jeg savner å leke. Jeg savner Åsa på biblioteket. Jeg savner Kurt, og jeg savner duften av Niklas Karlsen og Kvitsundluften. Da kvitelisten var formen for gjeld, og hverdagsglede var pølse på skjell. Jeg savner fronter og gamle bygge. Jeg savner vårull og førstishygge. Vi vil aldri glemme, aldri miste våre år med inneliste. Det var paradis, det var Kvitsund. Det var tre fantastiske år på Kvitsund. Det var magisk og føltes bra å gå på Kvitsund og bo hjemmefra. Våre hjerter vil alltid slå for Kvitsund. Alltid slå for Kvitsund. Det var fantastisk. Jeg savner det, og det vil jeg alltid gjøre. Gi meg en klemme.